For det første, jeg vil starte dagen i dag med å gratulere Gisle med dagen. Åja, gratulerer med dagen! Jeg har gratulert den på Instagram også, men vi kan jo gratulere den her, og jeg har noe på øye, vennlig. Sånn, når jeg og Guro fikk hver vår veldig, veldig herlige overraskelse i postkassa i dag. Jeg fikk det kortet her, noe som bare er det nydeligste kortet jeg noen gang har sett. Jeg mener, panda! Det er da kort fra Kine. Altså, Kine er liksom sånn der, hun er så opptenksom, det er ikke det det heter? Omtenksom heter det. Når det gjelder ting, så hun har skrevet et langt kort vær til meg og Guro. Det er liksom, det er fullpakka på begge sider her. Og Guro fikk også et kort. Guro fikk det kortet her. Er det Hogwarts? Det var det hun tenkte på når hun så det. Ja, det tenkte jeg på. Så jeg får sende henne en melding. Jeg håper jeg rekker noe før jeg begynner på jobb. For det var utrolig koselig. Vi skal prøve å få hatt en jentekveld med Kine til uka, for da jobber foreløpig, så jobber ikke jeg veldig mye til uka. Ting kan forandre seg, men foreløpig så gjør jeg ikke det. Og da er det, oi, nå var det nesten så pandaen datt i gulvet. Og da er det jo mye bedre mulighet til å få til noe. For når jeg jobber til 8, så er det litt kjipt å begynne en jentekveld da, for da blir det liksom sånn, da blir det så sent. Ja. Og det liker jeg ikke. Altså, ikke sånn, men spesielt da hvis jeg skal tidlig på jobben dagen etter, så har jeg begynt å bli litt avhengig av å få noen timer søvn. Jeg er veldig trøtt i dag, så i dag tels ikke. Hvorfor er du trøtt i dag? Jeg vet ikke, og det var sånn at jeg gikk og la meg. Jeg tror jeg var i seng 10:45 eller noe sånt nå i går. Okay, ja. Fordi at jeg hadde så vondt i huet når vi kom hjem fra IKEA. Så jeg bare... Du sover jo i bilen nå da. Ja. Men det var derfor jeg sovna i bilen. Men da ble jeg så daff etterpå. Så jeg bare gikk og la meg, og så våkna jeg, for vi fikk mail, og da våkna jeg, så jeg svarte på den, og så... Fikk vi mer om da? Vi fikk mail fra hun fra Team Escape, da. Ja, det så ikke. Så jeg svarte på den, og så sovna jeg med en gang igjen. Men allikevel i dag, så er jeg drittrøtt. Noe som jeg synes er litt urettferdig. Jeg har nå redigert en video. Woohoo! I'm good! I don't know. Så, lys. Nå skal jeg, bare for å lagre den i iMovie, så skal jeg ta den over på min PC, og få lastet den opp på YouTube, for dette er videoen som skal ut i dag. Og så tenkte jeg at jeg skulle redigere videoen til i morgen. Og så må jeg, klokka 1, så altså om 2 timer så må jeg gå i dusjen. Fordi vi får besøk i dag og skal filme sammen med en annen YouTuber. Noe som er kjempegøy. Og jeg gleder meg masse. Vi skal filme 2 Halloween-videoer. En til våres kanal og en til hennes kanal. Så hun skal hjelpe meg med en Halloween-duk som kommer på søndag. Og jeg gleder meg så sykt. Det kommer til å bli så gøy. Så vi tenkte vi skulle filme foran Halloween-bakgrunnen vår her. Må bare flytte skittentøyet. Eller, det er ikke skittentøyet da, for det er jo reit. Ja, så frem til det så er det bare redigering, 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 og så skal jeg da hente Pia på jobb klokka 13:45, så skal vi handle for farmor, fortvarste farmor med varene, og så hjem her og bare få shine opp den siste biten før hun kommer. Jeg er så glad, altså nå har vi en steke om stående i stua, folkens, og jeg er så glad for at det, ja, altså det jobbet 12 timer i går, og likevel så hadde hun energi og lyst til å være med meg og Pia på IKEA og hjelpe oss å få tak i denne stekeommen. Og jeg, det setter jeg så utrolig pris på, for jeg tror han var skikkelig, skikkelig sliten i går. Så, ja. Nå er den snart lagret, så nå må jeg legge den over der, så jeg får begynt å laste den opp. Jeg må flire. Vi hadde fått en kommentar på vloggen fra tirsdag, tror jeg, om hvorfor det var så rot, eller det sto et eller annet sånt, hvorfor er det alltid så rotet, eller noe sånt, og det antar jeg at bare menes her hjemme. Og så som jeg skrev til, at det er bare fordi jeg og Pia er noen skikkelig rotehuer. Åh, vi er skikkelig rotete. Altså, det er stort sett rotet der hele tiden, vi skal ikke tulle med det.
vi klarer vel aldri å holde det ryddig veldig lenge av gangen. Vi er veldig flinke til det å liksom hasterydde når folk skal komme på besøk og sånn. Ellers når det bare er meg og Pia her, så er det ganske rotete. Men vi har alltid vært sånn, og vi kommer helt sikkert alltid til å være sånn. Liten forandring i planen i dag. Det blir ikke noe filming sammen med Caroline. Og det er så forståelig. Altså, til og med jeg og Pia har liksom kjent på det i det siste, at det er veldig mye å gjøre, det er veldig mye som skal ordnes hele tiden, og når skal man ha tid til alt, liksom. Så det blir ikke noe filming der, men jeg og Pia skal filme litt da. Fordi da tar vi, ikke utnytter tida, men altså, da har vi noen timer da, som vi kan bruke til filming, så da får vi filme en del i dag også. Og det er greit, for vi har jo planlagt videoene for hele november og hele desember, så, unnskyld, kanskje vi kan, da kanskje vi kan filme noen og begynne å filme noen av dem, og det er jo greit. Så, ja. Halloween! Nå skal jeg kle meg ut som på Halloween. Ja, bare for skikkelig hyggelig. Ja. Der var den. Det er eventuelt omtrykk igjen. De skoene tror jeg kommer til å ta med meg. Ja, men de var fine, da. Du synes ikke det? Altså... Og så blir det da enten svart tights eller en sånn kjempesprøvd tights. Og så ja. Den er liksom sånn da, hvis du tar den, liksom. Mhm. Så synes jeg ikke den... Det går liksom an det også. Uten at den blir på en måte fin. Ja. Ja, jeg likte det, ja. Nå blogges det for den store gullmedaljen i stua her. Jeg sitter sånn halvveis ligger på sofaen, for jeg føler meg ikke noe særlig i form. Og skriver et blogginnlegg, og Guro skriver et annet blogginnlegg. Så, blogging. Jeg ser også at jeg er skikkelig rød i ansiktet. Jeg vet ikke helt hva det er for noe med meg i dag, ja. Men jeg skriver blogginnlegg om... Når vi var på Team Escape, så det kommer ut nå når som helst, så fort jeg er ferdig med å skrive det. Så skal vi legge ut det. Men det er en del å skrive, for vi hadde det jo så utrolig gøy. Vi var innom Fretex i dag, for jeg måtte ha et sånt bad taste party antrekk. Jeg fant den toppen her. Ja. Bare en sånn enkel singlet. Kostet... Hvor mye betalte jeg for den? 25 kroner betalte jeg for den. Så det er ikke gærent. Jeg fikk også den veska her for 70 kroner. Jeg er så misunnelig, for mamma har en lignende veske, og jeg er så misunnelig på den, for den er så utrolig fin. Og jeg fant den her som ikke var så veldig ulik. Jeg er litt trøtt da. Så til antrekket til party mitt, hatt jeg på å si. Bad Taste Party, så fant jeg de skoene her. De betalte jeg 13 kroner for. Det er ikke gærent, for de hadde ukas... Fretex gjør det der med at ukas nummer, det der 37-tallet, som ikke vil fokuseres på. 37-tallet. Er sånn at da får du, jeg tror det er 80% rabatt eller noe sånt, det. Er det noe? Men i hvert fall den kostet 13 kroner, så fant jeg ut, yeah. Så fant jeg meg en skikkelig fancy jakke til 10 kroner. Som bare roper, jeg kommer aldri til å ha den for meg etter det party her. Men til 10 kroner så synes jeg ikke det var så gærent. Og til den jakka så skal jeg ha på meg den toppen her, eller kjole er det vel egentlig. Og det skal vi se. Den kjolen her. Den betalte jeg... Jeg tror jeg betalte 39,50 for den, ja. Så det var ikke så gærent det heller. Så jeg betalte, ja, si rundt 50 kroner, da. Er det sånn ting? For hele greia.
Det synes jeg ikke er gærent. Nei, rundt 50 kroner. Kan ikke regne så sent på kvelden. Men i hvert fall, da har jeg i hvert fall et ordentlig fint antrekk som ikke er fint. Da sier vi natta her. Vi skal begge to på jobb i morgen. Og så skal jeg ha en liten date night med det. Vi skal ut og spise. Og så skal vi gjøre klart til bad taste partyene på lørdag. Så vi sier natta. Tusen takk for i dag. Tusen takk for at dere så på. Og så ses vi i morgen. Natta.